Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på lørdagskevisten. Yes, det helg. Vi alle har sikkert våre vanlige ting å drive med på en lørdag. Nyte en bedre frokost, slappe til, se på YouTube, og kanskje finne på litt andre syssler i løpet av en dag enn å bare sitte inne og groat, for å si det slik. Så, Vi har jo, som ni kan lese i introen, så sto det lørdagskvisten med gjester. Og hvis jeg snur meg, doing! Der har vi han tjukken selv, han Nils. Hei! Den tjukk, sa du? Det du. Nei. Jo. Nei. Ja, nå tror jeg kanskje Nils var litt høy i starten der. Jeg tror jeg har fått justert det ganske greit nå. Hvis du sier kanskje? Noe. Ja, dette har vært skrevet ut. Ja. Som de kan huske, første episode Nils var med på Syndagsmod, som det heter da, så var vi jo ute og testet masse Ferguson. Det var vi. Og hvor annet er det å gjøre da enn å finne en masse Ferguson? Ja. Som vi har lastet inn en 6600-serie, og dette er modub i spillet. Som de kan se, nå har jeg lest kommentaraten og fått med meg at folk sier at de kan gjerne se andre type ting for å se traktoren under enn den grava, så da har vi fått inn løftebok i dag. Så da, hvis vi ser under traktoren her i dag, så ja, han er ganske enkelt oppsett, men alt ser egentlig ganske innenfor ut. Trekkstenger og alt slik, hjul og diverse, det er godt sentrert. Girkasser, motor, mellomvakslinger og slike ting er greit, oljefilter og litt sleksmodiverse der. Ja, fremvakslinger med var faktisk bra, og fronthydraulikk animera gøtt inn i kroppen. Så jeg vil si, heit grei under, og jeg så hva du hadde meint etter. Tenkte jeg da noen ting, jeg? Du hadde meint etter å gjøre sånn, du? Nei. Stakkars meg, knust under en masse. Ja, slik utseendemessig, så bra tekstur på den. Hva annet kan den forvente så langt inn i FS19? Hadde det vært noe med dårligere tekstur, så hadde jeg vært skuffet. Ja, altså, det finnes jo dermed da. Men i hvert fall i modub i spillet. Hauer lastapparat, brakket, vanlig stål. Jeg glemte å ta inn Hauer, det skulle jeg egentlig gjøre for å vise frem. Men de kan se jo at brakketen sitter. Rundt omkring traktoren så er det gøtt tillaget med knapper, styr og stell, lys og alt som skal til. Han har low hitch, high hitch og PTO. Hydraulisk uttak i bøtter og spann. Og sukker seg det at på 17 så jeg hele tiden etter om det satt buss bakpå deg, og det sitter her. Yes. Så har vi Nils sin da. Han har klokks dekker du egentlig kjører på. Du kjører på Nokian-dekk. Yes. Ja. Dessverre skal vel være landbruksdekk som er for vinter dette da. Ja da. Jeg mener i hvert fall at jeg har hørt noen rykter om at det skal være det. Og som de kan se så er traktoren til meg og han egentlig helt identiske, bortsett fra at han har stål lastapparat. Så bare slik veldig kjapt så øfner vi opp butikken, og så går vi og finner traktormodden. Her er den. Som dere kan se, så har du i bøtter og spann med lødd, fronthydraulikk, Trelleborg, Mitas, Nokian og Michelin. Det er liksom de dekka de kan ha å gå gjennom, og det er tvillingdekk på alle, unntatt på de der kommunale dekka. De er Ligvel hvis vi går inn på Nokian og en bort. Nei, jo der, på slutten, etter alle disse der slags tvillingdekka, da titter det seg fram. GPS kan du ha på, selvsagt. Ifra 135 hester og opp til 185 vi har inne det. Og som sagt, du har hauger og stål lastapparat.
så noe mer enn dette tekken og butikken, for det kan de ikke finne ut av selv. Skal vi sette oss opp i dag, Nils? Vi må ta en ting da, før vi setter oss opp i. Hva er det altså? Hvis du kommer hit, kommer hit. Han har tida med AdBlue. Jeg vil egentlig ikke ha AdBlue, jeg. når du sett inn i traktoren, så jeg da at det er animert rattet på. Døra går opp og alt, og bakruta, tror jeg. Ja. Må se. Lagt knapper på bakruta. Ah, begge inne, ja. Da er det greit. Skal vi starte opp, da? Skal vi høre litt på lyden? Fin lyd. Lys. Er det... Wow, setter jeg på cruisekontrollen min. Vanlig kjørelys der. På en eller annen merkelig grunn så fyrer den deg der lyset der. Det synes jeg var litt dumt, men det er da det samme. Blinklys fungerer selvsagt, både med høyre og venstre bak og foran. Arbeidslys fremover. Innenfor, og lyset gøtt opp i dagslys. Og det samme gjelder bakover. Så... innenfor det der, og som du ser, så demonstrerer jo Nilsen og varselampuffen i taket fungerer. Jeg likte at det var slik majoriteten svart inne her. At det er mørkt på gulvet der også. Det er veldig ålet. Ja. Vi må se her da. Skal vi ta en runde? Nils? Ja? Skal vi ta en runde? Det skal vi! Ja, du var så tankefull på andre ting, så du hørte ikke at jeg pratet til deg. Jo, jeg svarte deg også, jeg. Da har du problem med Discord. Først opp. Skal vi se her da. Wow! Du er fortsatt litt slik ukjent for meg med dette her nye rattet mitt, for det er... det er litt, hvordan skal man si, litt mer kvast enn det der Thrustmaster-rattet, da. Det er litt mer slik her, når jeg vrir på rattet mitt, så skjer det ting. Såpass, ja. Ja. La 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 la, du ligger langt bak, vet du. Ja. Hihihi, hoppa, ha. Det er ikke sant du får noe mer her? Nei, det gjorde du ikke. Han var fin etter vei, da. Veldig stødig og fin. Ja, og så likte utsikta i hytta på han. Det er ikke skratt om min. Jo, det gjør jeg. Kort på det nå. Det var bra. Det er ikke... Å, det var bremser i traktoren din. Du får kjøre fremst, du også. Jeg får se litt på traktoren din. Kjøre med over brua. Ja, ja. Du må ikke kjøre så fort, da. Sånn, ja. Flatt! Svarte! Nå hadde jeg sett for meg at jeg skulle få litt av det ut. Hvordan var det du unngikk det der? Fy flatt, ass. Lol, lol, lol. Du er nok for lett i baken til å løfte på meg. Flate! Jeg er ikke hvordan det gikk det, men jeg klarte bare å berge den. Ja, jeg tror jeg traff det slik at jeg snurret det litt for hardt rundt. Yes. Skal vi se da, hvordan er det med pendling på denne traktoren? Er en paddeflat, holdt jeg på å si, eller er det litt pendling ut og går? Der er det kun den der normale pendlingen som er for at ikke traktoren din skal stå fast når du pløyer og slekt. Det er ikke noe ekstra, seri. Skal vi se hvordan det er i noteringen? Hvem opp? Look at this. I am driving from you, Nils. Eia, bagatella. Nå svar da. Stopper denne i bakken, eller vil denne med trille bakover? Nei, denne står. Det er bare å gi gass, og drog seg i gang, altså, det gjorde meg. Her sist lørdag, vet du, så testet jeg en jombil. Ja. Og den var slik anlagt at når jeg skulle ta denne her bakketesten min, som jeg pleier å gjøre. Den pleier jeg å ta her. Så da pleier jeg å kjøre hit, og så slipper jeg gassen, og da pleier jo alt å stå der. For nå rører jeg ikke i bremsen.
Men den jomfruen, den bare reiste, den. Få se. Ja. Det? Ja. Til meg, ja? Nei, bare kjøre etter deg. Det, kom hit! Arne! Ja, voldsomt. Du er sånn, du er sånn der tullehumør da. Ja, jeg må tulle. Nei! Oi, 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 oi. Hva gjorde du der da? Jeg tok ja, ja. En hytte. Det var, kan vi også gjøre den traktoren. Ja. Skal vi ta oss og sette opp en liten test da? Det sto jo det at han var 185 hester. Hvor mye krever den? 140? 180? Da må vel denne her kreve 220. Jeg tror vi prøver denne. Yes, 1000 kor. Da skal vi teste og se hvor egentlig effekt som bor i disse traktorene. Da kan vi egentlig bare herve opp resten som er på et annet nabojord der, Nix. Oi! Det... Stod det der? Bakan til... Tullebok! Oi, skulle hatt et lødd, ser jeg, men det går bra, da. Han ble lett, oi! Ja, han ble ikke lett voldsomt, men litt ble det. Ja, merke. Litt igjen, i hvert fall. Det var ikke så mye. Neida. Så her, vi kan trylle litt. Vi må se. Hvis vi da gjør om dette her til... Nei, ja. Bare gjør vi det sånn. Au. Hvis vi vet det. Det. Din slags pia-pallegaffel. Det var derfor jeg skulle ha det på meg, for da fikk jeg prøvd å tulle litt med deg. Men det gikk ikke. Det var en slags merkelig lag hos meg i hvert fall. Merker ingenting. Det var sikkert bare en autosave. Så her, 17 km i timen. Han herver som bare rakker denne her. Ja. Det er faktisk ikke noe problem med drag og slike denne her i det hele taket. Det var en fabelaktig god traktor, egentlig. Veldig god. Det er bra. Regner vel med deg at du kommer på sporet rett ved siden av meg? Yes. Da kjører jeg inn i natt her, så skal jeg ta litt cabview-kjøring med, og ikke bare utenfor. Vi får litt realismen din, og da når han sitter her og... Beklager. Når han sitter her og ser ut nå og jobber og flekk, så var dette her voldsomt fint da, altså. Ja, det var fabelaktig å sitte og flekk og bare kjøre det. Ja. Kjørestikka er jo her, lasteapparatstikka. Ja, det er faktisk det der slags kjølerommet i taket på nå. For når du har på aircondition på deg og bruker det kjølerommet, så blir drikka di kald. Oh yeah. Ta ett drag til opp, og så er vi får vi bare ferdige med å kjøre landbruksrelatert her. Hello! Hello! Ja, så er det mørkt. Mørkt åt Nilsen. Ja. Yep. Jeg så det. Åhå, dette her var jo perfekt da. Ja, du får tatt den versleflekken borti der, ja. Så her, ja. Fin traktor. Denne her kan vi nok sette gode penger på at vi kan kjente og se i serien i fremtiden. For denne her vil vi nok begynne å bruke. Få på en, kanskje en blinkbom og litt ekstra lys, så den er innenfor på alle måter. Så her, ja. Kjem han der og der som har lokket med seg kråker. Tror du det var Kevin jobbet? Ja, det er nok litt det med det. Nei. Skal jeg ta altså pelmet og den her... Nei, men stopp da, traktor.
Herven, kan jeg se på her, så har jeg en til gjenbruk. Slett til cellene. Sånn. Veldig fin å se på, så har utgaven her til Masi, altså. Hva er det til å se på? Wow. Så da. Ja, ja, man kan jo likevel ta ut på her med å ha pløyd, da. Og se på traktoråten, før en mø er ferdig. Sånn, skal vi se. Alt døra mi med, altså. Det er voldsomt nice. Sånn. Og der kom han, ja. Du! Don't touch my tractor! Nei, flate! Nei, flate! Du! Parker du nå? Du, nå knuste du døra mi. Fy flate. Vi skal ta den pallegaffelen der og slå deg i hodet. Nei. Nei, men det var voldsomt fine traktor da. Der kan du stå. Litt lenger bak av dragen. Ja, hva synes du da? Hvor er det traktor? Anbefales. Ja, det vil jeg med si at han gjør. Lettkjørt, lettfin, og så er det selvsagt Modderby-spillet. Om det er på Playstation eller Xbox, det kan vi ikke svare på, for det har jeg dessverre ikke kontroll på. Jeg trodde jeg kunne sjekke det ut på farming-simulator.com, men det stemte visst ikke. Så da kan jeg ikke svare, så de kan som har Playstation eller Xbox, søk Massey Ferguson 6600-serie. Jeg tror det var det det stod. Kan vi finne ut det her? Stemmer det. Ja da, 6600-serie, Masse Ferguson. Så da, jeg tror da at ifra meg så får den traktoren der en ja, ganske relativt god 7-er. På min side, en 8-er. Ja. Ja, men det høres greit ut. Så da, last ned. Bruk den i helga, og som jeg sa forrige gang, spill Farming Simulator, for ja, det er jo, det er fin helgesutsel. Så det, nei, men da tror jeg da at han Nils skal få si god helg, og takk for noe. God helg, folkens, og vi tar last. Yes, yes, nei, men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med godt. Ha det bra!